Mellom slagene fikk vi heldigvis sjanse til å se noe av den uberørte naturen på denne vakre øya. Du får bra maske, sier jeg bare. Ja. Det virkelig fint. Ja. Det er jo nesten ikke, det ikke ødeleggelse her i det hele tatt. Og det ikke mange steder. Du kan si om det nå. Det utrolig fint, altså. Og så det vanvittig klart vann. Det masse turister her, så blir det mye mer næringsstoffavfall for vi vannet. Ja. Det jo det som kjennetegner et korallrev, som en av grunnene til at det så rent vann også, fordi det veldig, veldig få næringsstoffer i vannet. Så hvis du da har kloakkutslipp rett ut her sånn, så vil det endre betingelsene ganske dramatisk. Men det finnes jo andre måter å gjøre det på. Det litt derfor vi her nå, det fordi at dette mulig å gjøre. Jeg må bare huske å ta på meg maska igjen. Ja. Det hender at du blir så ivrig, så du glemmer hele utstyret.